vinneren er Enslaved. Dette er det 9. albumet til Enslaved, og deres andre Spellemannpris. Bandet har sine røtter i Haugesund, og er i ferd med å legge verden for sine føtter. Prisen blir mottatt av Tonje Elisabeth Persen på vegne av bandet som er på utenlandsturné. Tusen takk. En slev det i El Paso i kveld i Texas. Dessverre for de, og fint for meg. Men jeg hilser selvfølgelig enormt mye. Tusen takk til juryen først og fremst. Gutta sier vi ønsker å rette en spesiell takk til alle som har bidratt til å gjøre Run med påfølgende turnéer til det det har blitt. Asle, Dale, Georg, Goldstar, Ernst, Hinkel, Jonny, Kåre Ivar, som for øvrig er på jobb her i kveld. Takk, Kåre Ivar. Mike, Rufus, Hatt og Brille og Tabu Records. Stig, Tonje, Tormod, Truls, våre familier, kjærester og ikke minst oss selv. Takk.